Er det noen som kan bygge en driftstrakk? Hei! Velkommen! Som dere fleste vet, så vi hadde en konkurranse på YouTube der en heldig vinner som var med i konkurransen vår har vunnet seg en driftstrakk, og den er her! Og den skal vi ta med oss til Surndalen og overlevere i dag. Fargo, du er aldri for sent i farg, du bare steiket tidlig ut til neste. Ja, hardt i med det, ja. Fergelivet, yes! For å si det slik, jeg vil heller gå til en ferg enn å bo i en stor by. Det skjer ikke. Ferge nummer to. Lykke i oljo. Sånn er det når du sitter på ferge og lente tider. Men, det er bra å slippe å betale for alle bilene her. Når du tror du kjører Toyota Supra, men har en Toyota Hiace. Fast and Furious opplegg, det er 241 gir, men det er bare 6 vi skal. Hva er sånn vi finner frem til det huset nå? Nå har vi kommet til mopedgarasjen i Surndalen. Her var vi med når vi hadde startet opp. Var med på åpningen. Og her har vi tenkt å møte Odin, for hun kommer herifra. Så får folket være med inn og se hva som skjer. It's Captain Speak. Dette er mopedgarasjen, altså mopedverkstedet i Surndalen. Og her driver vi og skruer og lærer oss å skru. Det er mest for ofte for å skru av synk og ikke opphatt igjen. Så vi lærer oss å skru, da. Og det er hele pointet med dette her, da. Og at vi samles og treffes, da. Trives de her, da, på mopedverkstedet? Hei, Rodin! Jeg har ikke håpet det. Jeg vet ikke hvordan det ser ut, men jeg måtte ha med de flott. Ja. Kjært, da. Det er jo mer slik pulsespalt her, ser jeg. Du får nøkkelen. Takk skal du ha, ja. Det er overrakt. Da fer jeg. Ha det bra. Du står inni der. Ja. Det skal være sånn, ja. Her. Det er noe sæt her, da. Ja. Det er kjekt å få en sånn, da. Ja. Vi hadde en løftebukse. Skru den på. Jævlig. Jau da, vi skal henge ut! Nokka meg om. Ja. Han er glad for å ha en konkurranse i hvert fall. Faen stikkers. Tusen takk. Hehehehe